Hei, velkommen tilbake til Toby. Her er vi kommet tilbake til en ny Pokémon TCG Online-video. Og jeg skal faktisk gjøre noe nytt nå, eller? Nytt. Ikke så mye nytt. Jeg skal spille mot PC-en. Se hvor smart han er. Jeg vet ikke om han er smartere enn de som jeg spiller mot, eller om sånn... Ja, jeg tar på Hard. Så bruker jeg Resilient Life. Men hvordan skal jeg play nå? Vi trenger vel ikke å vente lenge. Ok. Ok. Ikke der en av de... Så jeg med ved sånn... Play-testing. Ok, vi fikk en Swirlixen spark. Jeg går for Spunken da. Ops, jeg går for Swirlixen. Så feil. Jeg har ikke lyst til å ha den der i, eller jeg tar den i. Så jeg ikke skylder, så jeg ikke tar på meg en gang. Ok. Jeg liker egentlig ikke å starte med sånn der. Så tar det jo plass i banken. Men uansett. Vi har en Aromatis og en Skorpid, det er veldig bra. En Dodrio. Også, så de kan vi bruke veldig bra. Sånn. Og så... Griplet. Hvorfor kan ikke jeg bruke Evolution? Så da kan jeg. Ikke sånn. Skal han tida der? Han der har en... Fuseren, den er hvor skiten du ber om huset. Det var bare den der. Ok. Sånn. Ja, da, og da fikk jeg ikke confusion lenger, det er jo. Men det er bra, han så forbi healen. Nei, han skal da, ikke. Han skal faktisk ikke med, men uansett. Jeg fortsetter troll som vanlig. Nå blir vi vant til troll. Livet som et troll. Nå kan jeg få en Dodrio. Dodrio. Nei. Sånn. Training kiss, så får vi... Han er dum. Han skal ha en liten mann. Men jeg tenker han, men det er jo jente. Og pluss det er datamaskinen. Du kan ikke tenke. Jeg blir healer hele tiden, så. Det blir jo veldig lett, tror jeg. Nå er jeg bare død. Yes. Vi har ikke for nok skal... Heinen og... En Zebra, Zebra. Se ikke ut, det her er det går dårlig for han. Jeg tror jeg skal gå en sneak litt sånn her. Men skal vi se her. Vi tar en skikkelig buff. Så vi egentlig ikke trenger den. Jeg har ikke noe særlig energi, og det irriterer meg litt. Men uansett, vi trenger ikke noe særlig energi. Ja. Herregud, han kan... Seriøst. Han er ho... Jeg kommer til å drepe Spark. Bare for... For... Nei, ikke bare... Men han kommer til å drepe Spark, så... Det er veldig dumt. Skal vi se her. Vi skal ordne klart han her, fyren. Eller nei, han er så masse skade, så egentlig så... Vet ikke hva jeg må tenke. Han er lurt. Han gjør ikke så mye skade til oss, jeg tror vi skal bare holde på energien og så bare angripe vi, for han skader ikke noe til oss, så vi trenger å ordne noe andre klar. Hvis vi dreper den her, nei, shit, nå begynner jeg å få noen folk, men uansett, vi gjør noen energi, så jeg tror vi skal sette dem på. Han er skadet, men uansett, han er ikke borte noen greier, men uansett, vi skal ordne han klar, og så venter vi på PC-en, og så skal vi angripe han. Han har ikke blitt skadet, og skal... Han har Draining Punch. Er ikke det det? Draining Kiss. Hvorfor skulle han ha en sånn... Punch, liksom. Men det er sånn at... Vi har akkurat nok... Skitte han Dodrio. Jeg sier ikke at vi trenger den, men jeg tror det ikke. Men ja. Legger jeg på denne putt-banken, så angriper vi. Nei. Ja. Ja. Og ja. Han har... Han har... Hallo? Ok, jeg begynner han ut, for eksempel. Han har masse, han skal ha 40. Sett, og hever sånn. Få en siste på, så nå kan vi begynne å angripe han med sånn her. Han. Her er det ihop, men hvis den dør. Så er det sånn, vi blir jo healet, så tar vi bare 30. Skal det hver gang av han. Du, din frekking. Beklager, men... Han er jo død nå snart. Du er frekk. Du er frekk også, vet du. Seriøst. Vi burde fortsette. Masse liv han igjen. Han er 6. Det må vi ta 2 ganger til han der.
Han er kanskje ikke død, eller han er kanskje død. Nei, han er ikke død, for vi... Så tok han inn. Du er den lille... Du er sånn... Du er... Det er litt bra, for han har rage. Skal så masse før... Så han skal... Så det kan bli veldig bra. Han er en liten snik, han er fyren. Snik. Han er bare tidlig. Sånn. Mange på banken, så... Vi ser. Jeg vil egentlig bare fortsette med den, men... Den kan bli veldig bra, men jeg vil ikke at den skal drepe den. Det blir veldig dumt. Skrek ut den så vi får... Fri retreat cost, og så bare... Ja. Yeah. Fri retreat med den, for vi får fri retreat cost. Det kan være fair energy, og så... Kan vi bruke rage, så skal vi veldig masse, bare fordi vi er veldig skadet. Kanskje vi får en flawless? Nei, vent. Han har allerede fått den. Ok, det husker jeg faktisk ikke. Skal vi ha denne her bedre mot? Vi har egentlig alt vi trenger. Det er egentlig bare dumt. Det er ikke noe som vi trenger egentlig nå. Vi har fått Sørnes på hele denne runden. Det er litt rart, synes jeg. Eller det er veldig rart, synes jeg, i hvert fall da. Fikk en teil, fikk vi ikke. Vi har masse energi, ja. Vi trenger ikke energi på noe, men uansett, vi... Rage, jeg kan dø, det er garantert, yes, og vi enter, og da vinner vi, det var, det er jo sånn, det står jo der at det, du må teste, liksom, hvis du skal lage et nytt deck, så liksom, det er litt sånn, ja. Sånn, får vi en Sørnes, det er en Sørnes her. Får vi en, tar vi en Sørnes. Og en ny. Men han på storslagene der død, men han her er vel også død. Ok. Ok, han her har 90. Her skal det være bare 90. Skal du gjøre 90? Og da har vi vunnet! Victory! Det var veldig lett. Det er en sånn spesial video. Jeg håper du liker den episode, hvis du gjør, liker den her på kanalen. Kommenter hva dere her, og ærlig talt, abonner hvis du kan, og hvis du liker videoen min, hvis du i det hele tatt ser på det, så abonner. For da får du det nyeste, og det gjør masse for meg, jeg blir glad, og klager jeg på den nye abonnenten, så blir jeg veldig glad. Men uansett, ja, og det er en liten spesiell video, jeg skal ikke gjøre noe mer sånn her, jeg skal jo ta sånn random battle, kanskje av teletasjen. Sånn trainer challenge mot de andre karrene. Og så med disse, ja. Sånn her trainer challenge shit, men... Det får dere kommentere på hva dere skal bare ta random battle. Men uansett, håper dere klikker ned i episoden vi skal gjøre. Like uten å være på kanalen. Kommenter hva annet jeg kan gjøre. Og da ses vi senere i en annen episode. Ha det.